oppgave 16, lage en figur eller hva du vil som, skal, som du skal speile over på den andre siden av en linje. Ja, ok, kan jeg ta og lage en mangekant med 6 sider, sånn. Så kan jeg lage en linje gjennom 2 punkt, sånn, sånn. Så kan jeg gå på speileverktøyet, trykk på figuren, og så på linja. Ja, gikk helt greit det. Det var da hele oppgave 16, og den lagde vi. Oppgave 16.